Øyvind Mork rådgivende ingeniør og med energiteknikk som hovedfag og administrerende direktør for Asplan Viak. Han har sitt daglige virke I Powerhouse Alliansens første bygg på Kjørbo. Vær så god. Takk for det. Jeg har blitt bedt om å si noe om verdien av å jobbe I et nullutslippsbygg. Og det tenker jeg at det både et enkelt og et ganske vanskelig spørsmål å svare på. Det enkelt fordi vi har vært med å planlegge det. Vi har 200 prøvekaniner som har sittet der I 2,5 år. Og vi har vært med å både oppgradere og justere anleggene. Så at vi har på en måte alle forutsetninger for å si noen ting om verdien, mener jeg selv I hvert fall. Samtidig så det jo ikke helt lett fordi at det, hva er verdi, altså hva mest verdt, en god dag eller 200 kroner, det blir litt filosofi også. Så derfor har jeg prøvd nå å si litt grann om de objektive fakta vi sitter på, og så legge frem det, og så blir det noen subjektive meninger til slutt. Det det dere kommer til å få. Bare bittelitt grann om Asplan Viak. Vi fordelt på cirka 30 kontorer rundt omkring I landet, 900 ansatte, og det et visst poeng, fordi at vi har muligheten til å sammenligne det å jobbe I dette bygget med å jobbe I 30 andre bygg, sånn at det gir oss litt sånn bakgrunn for det. Og så har vi da, vi også et veldig tverrfaglig selskap, noe som gjør at vi har forutsetninger, vil jeg si, for å mene noen ting, både om arkitektur, om energiløsninger, om VVS og byggeteknikk og så videre. Så at vi har litt forutsetninger for å si noe kvalifisert. Nå har det vært snakket om Powerhouse Kjørbo kanskje mer enn jeg var forberedt på når jeg laget denne presentasjonen. Det altså to blokker, det de to blokkene som nederst på denne figuren, som bygd om til Powerhouse standard. Det cirka 5200 kvadrat, og det var altså ferdig I 2014. Og de to blokkene har altså blitt strippet helt ned til bare betong og bygget helt opp igjen. Det kortversjonen av Powerhouse Kjørbo-prosjektet. Det Powerhouse Alliansen som har stått for dette, og det disse seks aktørene, og som Tina har vært inne på her, noe av suksessgrunnen her at alle aktører har sittet sammen fra første dag og hevet inn all sin kompetanse uten forbehold fra dag 1. Og det mener jeg jeg har bare lyst til å understreke det, at det en grunnleggende forutsetning, tror jeg, for å få dette til. Definisjonen som dere har hørt, altså at vi skal produsere mer energi enn vi bruker, inklusive materialer, montering, 60 års drift og demontering etterpå. Men vi måler altså energi i dette prosjektet. Løsningen det var ikke akkurat dette jeg skulle snakke om, så jeg skal ta det veldig fort, men i prinsipp så jo løsningen bak et sånt bygg at man bygger først et veldig godt klimaskall. Så sørger man å bruke bygningskroppen til å lagre energi, både sommer og vinter. Så bygger man en veldig enkel, som dere har hørt nå om, ventilasjonsanlegg. Sørger for å få nok dagslys, få ned strømforbruket til lys. Kombinert med god styring, så henter man varme fra 10 brønner som 200 meter dype, kombinerer med varmepumpe, og til slutt så produserer man altså energi med solceller på taket. Det så enkelt det egentlig. Det vi erfaringen, sånn rent objektivt, at vi har altså dette bygget veldig god luftkvalitet. 95% fornøyd med luftkvaliteten I bygget. Og vi kan sammenligne med andre blokker som også rehabilitert I nærheten, men ikke til Powerhouse standard. Og som dere ser her, så er altså prosenten betydelig lavere. Dette et annet bygg som står på samme område. Den termiske komforten også da de aller fleste fornøyde med, som dere ser. Og det lavere i et relativt sammenlignbart bygg. Energimessig så har vi jo, vi måler energien over hele året. Du kan si at det
relativt, det enkle systemer, det lite vedlikehold. Det støv og diverse ting ikke veldig store problemer. Det god produksjon, sånn som forutsatt. Og så har vi da laget kurver, som dere ser. Altså det og det som jeg skal komme litt tilbake til, at vi har, altså produksjonen rimeligvis best om sommeren. Forbruket jo da størst om vinteren. Og så det sånn at vi kan selge da dette grå, det kan vi jo selge ut på nettet. Utfordringen med å selge energi på nettet jo at man får veldig dårlig betalt, rett og slett. Og derfor så har vi kommet på en idé til, og det altså at vi har kombinert nå dette bygget med en hydrogenstasjon. Og det gjør at vi i stedet for å selge denne strømmen inn på nettet, hvor det blandes med all annen strøm, holdt jeg på å si, og kan skape, i hvert fall hvis det blir mange av oss, problemer med nettdimensionering og den type ting, så selger vi altså denne strømmen da i stedet til UnoX, som lager hydrogen av denne strømmen, og det betyr at den strømmen som vi har til overs, den går jo direkte ut og erstatter sannsynligvis diesel eller bensin med hydrogen. Nå det jo sånn, for å være ærlig, så dekker ikke dette alt behovet til denne stasjonen, og for det andre så jo ikke all verdens mange hydrogenbiler i Norge hittil, så at det har enda ikke sett kø på denne stasjonen, men det i hvert fall et prinsipp som vi synes godt. Denne har dere også sett før. Vi er altså på dette nivået her. Vi begynte på det nivået her for 3-4 år siden. Dette bygget vårt, sånn som det var, sånn det nå. Og beregningene har stemt i det store og det hele veldig godt. Jeg skal ikke gå helt i detalj på dette. Jeg har den med bare for å vise at vi har løpende kontroll. Vi vet hva vi driver med. Vi måler fortløpende, og vi har energistrømmene ut og inn under kontroll til enhver tid. Det grunnpoenget med å ha med dette bildet. Jeg skal ikke si noe mer om det. Og så måler vi fra dag til dag. Her kan vi måle på årsbasis. Altså vi logger. Dere kan gå inn på hjemmesiden til Powerhouse eller Asplan Viak, og så kan dere finne dagens strømforbruk og strømproduksjon i et hvilket som helst tidsperspektiv. Og dette har vi også gjort, fordi at noen mente at det var fint med beregninger, men vi vil gjerne se hva som skjer, og det kan dere. Dere kan se akkurat hva som skjer til enhver tid. Litt sånn objektiv oppsummering. Energimålene som vi satt oss, de nådd. Vi hadde veldig tett oppfølging av energibruken i starten. Vi kan ikke holde på sånn hele tiden, men vi har løpende oppfølging. Solcellene produserer temmelig nøyaktig som beregnet. Varmepumpene har litt forskjellig effektfaktor, som dere ser, eller energifaktor, men fungerer i hovedsak godt. Vi har et meget godt inneklima, mener jeg. Vi har tilfredse brukere, kan jeg si. Kommer litt tilbake til det. Og vi har hatt over 3000 besøkende i dette bygget som har ønsket, og det de, altså vi har hatt mange flere besøkende, men vi har hatt 3000 besøkende som har kommet bare for å se bygget. Og det har også en viss verdi. Og de kommer altså fra 19 forskjellige land, så det ikke bare Bærum som dette interessant for. Det et atskillig større nedslagsfelt. Og så det jo sånn da, at uansett hvor bra det og hvordan det så vi mennesker forskjellige, og dette ikke et arrangert bilde. Dette ble tatt sånn helt tilfeldigvis av to personer, og han mener at det kaldt, og han mener at det egentlig alt for varmt. Og derfor så får man jo aldri alle helt fornøyd når man skal si da verdien av å sitte i et sånt bygg. Vi har prøvd å gjøre en del undersøkelser. Dessverre så byttet vi system året før vi flyttet inn i dette huset, sånn at vi kan ikke trekke historien sånn langt tilbake. Men vi har sammenlignet med alle de andre 30 kontorene våre, og man ser jo, nå trykket jeg feil. Man ser jo i hvert fall at det ikke sånn at dette dramatisk mye bedre enn alle andre. Det faktisk ikke det. Skulle ønske jeg kunne sagt det, men det ikke det. Men det i hvert fall det litt bedre, som dere ser. Og det at man kommer dårligere ut her har med arbeid og støy primært på utsiden av bygget å gjøre, så det veldig lite med byggets kvalitet. Men det kommer i det store og hele så kommer dette bygget godt ut i forhold til alle andre kontorer vi har.
Vi har målt fremstilt på en litt annen måte også. Dette jo da en fordeling av fornøydheten på av forskjellige områder. Og man ser jo her at det 130 i sum av disse som spurt, så det ikke prosent, men det antall. Og om temperaturen, det altså tre stykker som synes at temperaturen helt uenig i at temperaturen bra, og jeg vet hvem de for å si det sånn. Så, men det er noen som har noen spesielt uheldige plasser, sånn at det får vi gjort noe med. Og du ser her på vinterhalvåret så det 6, men verre det ikke. Og det store flertallet jo enten fornøyd eller strålende fornøyd. Det vel kortversjonen av dette, vil jeg si. Som leietager så tenker vel jeg at dette i utgangspunktet en omfordeling av kostnader. Vi betaler en høyere husleie enn det vi ellers hadde gjort, men vi betaler altså betydelig mindre i driftskostnader, og det oppveies nesten. I tillegg så har vi en miljøgevinst som anses positiv, og da jeg litt sånn tilbake av verdier. Hva mest verdt av 1000 kroner eller god samvittighet? Altså, og det ligger. Og jeg tror at en god følelse og en god stemning har også kanskje har noe å si på bunnlinja til Asplan Viak til slutt, fordi at du får en energi og en glød blant de som sitter der. Vi har mye økt trivsel, vi har mye stolthet, og vi... Jeg synes det betydelig enklere å fortelle oppdragsgivere at dere bør gjøre sånn og sånn når man har gjort det selv. Det jo kanskje en stor effekt av å være, bo i et sånt og jobbe i et sånt bygg. Litt fakta om når jeg sier at vi reduserer driftskostnadene, så altså omtrent halvparten jo knyttet til energi, og vi betaler så godt som ikke noe i energikostnader i dag. Altså energiregnskapet som vi inne på går egentlig i pluss, men pengeregnskapet knyttet til energi går bittelitt grann i minus, fordi at vi får så mye dårligere betalt for det vi selger enn det vi kjøper. Men du kan nesten si at energikostnadene våre null. Så jeg stjålet litt fra Entra, og der sier jo at... Arve Regland, at Powerhouse har gått fra å være et miljødrevet innovasjonsprosjekt til å bli et økonomisk konkurransedyktig produkt. Og det sier han fordi vi holder på nå med bygg 3, som det ved siden av oss, og der ser det ut som vi kommer til å få kostnadene ned med 15-20% faktisk, og da det ikke noe dyrere lenger enn et tradisjonelt bygg. Og jeg har en liten kommentar til det som ble sagt før i dag, altså at det koster mye mer. Ja, men det koster mer å kjøpe en dyr bil enn en billig bil, for å si det sånn. Altså, du får også mer igjen. Bygget er mer verdt når du selger det, og du kan ha en høyere husleie. Det har jeg bevis for at jeg betaler en høyere husleie selv for å kunne jobbe i et sånt bygg. Så jeg tror jo at, kanskje jeg forskutterer diskusjonen etterpå, men jeg tror jo at det har... at investorene etter hvert kommer til å finne ut dette. Det for få økonomer, tror jeg, her. Det økonomiske regnestykkene knyttet til sånne bygg kommer til å være positive fremover. Det jeg nesten helt sikker på. Jeg har oppsummert dette i 7 punkter. Og jeg vet hva som står på bildet, men jeg har et punkt til som jeg glemte å skrive opp når jeg laget dette. For det første så har vi altså fått et godt inneklima. Vi har, tør jeg påstå, en høy grad av trivsel hos oss. Vi har medarbeidere som stolte. Jeg er kjempestolt selv, og jeg tror de fleste er stolte av å bo i det vi omtaler som verdens mest miljøvennlige kontorbygg. Så lenge ingen beviser noe annet, så fortsetter jeg å si det. Vi ser effekt knyttet til rekruttering, og vi har altså hatt, som jeg sa, 3000 besøkende, så synligheten har økt betydelig, og vi har så godt som ingen energiutgifter. I tillegg så bygger vi en betydelig, og det har selvfølgelig med den bransjen vi i, men vi bygger jo en betydelig kompetanse, for det at vi både har planlagt, som jeg sa, vi sitter og erfarer hvordan det fungerer, og vi justerer og stiller på de tekniske anleggene, sånn at vi har innsikt i dette fra alle kanter.
Så svaret mitt på et regnestykke som handler om litt epler og pærer, det jo at verdien av å jobbe i et nullutslippsbygg eller et plusshus, den ganske stor, rett og slett. Takk for oppmerksomheten.